Jeg heter Sandra Borch. Jeg sitter i energi- og miljøkomiteen på Stortinget. Og der jobber vi med alt fra klimapolitikk til rovdyrpolitikk. Dagens regjering har innført en rekke forbud som de mener skal redde klimaet. Blant annet har de innført et forbud om at vi ikke skal kunne dyrke mat på myr. Men kjøpesenter skal fortsatt være lov å bygge på myra. I tillegg ønsker dagens regjering å verne enda mer av skogen. Senterpartiets løsning er derimot å bruke naturen som en del av klimaløsningen. Vi ønsker blant annet at skogen skal være en del av Norges satsing på å redusere klimagassutslippene. Vi er også nødt til å satse på andre områder, som for eksempel utbygging av fornybar energi. Senterpartiet er for vindkraft, men vi er også for lokal selvråderett. Vi mener derfor det er viktig at kommunene får siste ordet når man skal vedta om man skal bygge vindkraftutbygginger i kommunen eller ikke. Men samtidig så ønsker Senterpartiet en enda større satsing på vind til havs. For Senterpartiet er beitenæringen viktig. Og dagens regjering viser at de prioriterer rovdyrene framfor beitedyrene. Senterpartiet mener at vi må skyte ut flere rovdyr. Vi ser i dag at en rekke familier og bønder rammes hver sommer av store rovdyrangrep som går ut over beitenæringen, det går ut over livskvaliteten til de som bor der, og det går ut over, til syvende og sist, norsk matproduksjon.